Sara? Si jeg var en løve. Hvilket dyr tror du jeg hadde vært da? Mente du motsatt? Hæ? Hva mener du? Jeg tror du hadde vært en løve. Det tror jeg også. Sara? Ja? Hvis du måtte velge mellom... En struts. Hvorfor det? Fordi de gjemmer seg. Jeg tror det hadde vært en hund. Sara? Ja. Jeg tror det hadde vært en hund. Greit. Natta. Vil du vite hvorfor? Nei, vær stille! Hvis ikke så kommer mamma og pappa kjefte på oss igjen. Hvorfor? Hun er så snill. Unnskyld, Philip. Jeg mente ikke å kjefte på deg. Det går bra. Takk for det. Det var du som sa at det var du som startet pudekrigen. Det går bra. Og for det, det var du som sa at det var du som knuste vasen. Det går bra. Sorry for at det egentlig var meg som gjorde begge deler. Du må ikke bli så lei deg når du får kjeft, Philip. Ja, men jeg blir så redd. Hva er det å bli redd for? Jeg vet ikke. Kjeft er ikke noe farlig. Du knuste en vase. So what? Herregud. Du er en hund, du, Sara. Og hva er du? Jeg er en løve.